Da blinker lyset. Vi slår opp på side 162 og rekapitulerer litt av det eksempelet vi så på tirsdag, nemlig det her med lagerstyring, der vi hadde en følgende kostnadsfunksjon, totalkostnad, der det her er bare et konstant ledd uavhengig av Q, og det her er altså lagerkostnadene. Det her, lagerkostnad. Og det her, det er bestillingskostnad. Kostnad. Eller ordrekostnad, som det også kalles. Og så har jeg lyst til å skrive opp eksplisitt at Q, det er da Q, det er antall, altså ordrestørrelse. Ordrestørrelse. Det vil si antall enheter som bestilles per ordre. Og det å forstå hva Q er her nå, det tror jeg faktisk er nøkkelen til å forstå hva vi snakker om. Hvis vi bare leser den her høyt for oss selv flere ganger, slik at vi ser hva Q er for noe, da tror jeg at tolkninga og forståelsen av det vi regner på blir mye større. Q er altså ordrestørrelse. Med andre ord, det er antall enheter som vi bestiller per gang. Altså, hvor mye skal vi bestille i slengen? Det er det som er spørsmålet, og det blir en avveining, fordi at vi ser her at lagerkostnadene, de øker jo når vi har en stor ordre, for bestiller vi kjempemange enheter i slengen, da må det mellomlagres. Da må vi lagre det, og da ser vi at det her er jo bare H halve ganger Q. Det er den rette linjen her. Så hvis vi bare plotter den her, så er jo det bare en rett linje. Hvis vi bare plotter bestillingskostnadene, så ser vi at det er inverst, altså 1 over Q. Det betyr at når Q øker, så minker ordre- og bestillingskostnadene. Så den der, det er rett og slett D gange S delt på Q. Det er altså denne kurva her. Hvis vi plotter den her, som er total cost av Q, som er altså hele greia, altså hele dyret der, da ser vi at den ser noe sånt ut. Og det vi ønsker som logistikere, det er selvfølgelig å ha minst mulig ordre- og lagerkostnader. Vi ønsker at den funksjonen her skal bli minst mulig. Og den her ser vi selvfølgelig grafisk, at den her er minst mulig her. Og den numeriske verdien, som ikke er så interessant i en sammenheng her, men det er greit å forholde seg til likevel, er 390. Det betyr at hvis vi i dette tilfellet bestiller 390 kilo spesialstål i gangen, så er det det som gir minst ordre- og lagerkostnader. Dersom vi bestiller 390 kilo i slengen, da er det som minimerer og gir minst lager- og bestillingskostnader. Og det punktet her, det skilles jo ut fra alle andre punkt ved at selvfølgelig stigningstallet her er lik null. Så hvis vi skriver opp en sånn prinsippskisse, som vi faktisk gjør da litt senere
Her, det gjør vi faktisk på side 166. Så dere kan slå opp der hvis dere vil. Da skal vi gjenta dette der. Nemlig prinsipp. Skråstrekk metode om du vil. Og da kan vi slå opp på side 166. Det det som står her. Og det rett og slett. Vi ønsker å finne total cost minimum. Men når det total cost minimum, det betyr jo at stigningstallet stigningstallet til bam bam eller null. Og hva det slags stigningstall som skal være lik null for at denne skal minimeres? Det jo selvfølgelig TC. Når det TC som skal minimeres, da det selvfølgelig stigningstallet til TC som lik null, akkurat i det punktet her. Da det stigningstallet til TC, total cost. Men stigningstallet til total cost, det jo det samme som å si det at vi bare deriverer den her, total cost, som funksjon av Q, derivert med hensyn på Q, lik null. Når vi gjorde det, så satte den lik null og gjorde 2-3 sånne mellomregninger, da fant vi at H halve gange Q lik D gange S delt på Q. Det var det vi fant når vi går derifra til dit. Det som blir stakk fra salen her, det tror jeg helt rett. Jeg tror det var Q vi hadde der først, og så gange med H, var det ikke det? Men av samme grunner som før, så 7 ganger 3 3 ganger 7. Ja. Jeg får lurt på, hvorfor har du H halve ganger Q på den ene siden, men så har du D ganger S delt på Q, hvorfor har du ikke S-en på utsiden på en? Hvorfor har du Q-en på utsiden på en siden, men du har ikke S-en på utsiden? Det en spør om, hvis de forstår det, det hvorfor har ikke S-en der? Men det helt riktig. Det er det samme. Det er det samme, men derfor er det ryddig å skrive sånn. Hvorfor har du ikke Q der oppe på andre siden? Jo, og da spør du, hvorfor har vi ikke Q der oppe? Jo, fordi at det enklere å se nå når jeg skriver den her. Jeg må ikke ha parentes der. Men det enklere å skrive nå at det der det samme som A ganger X pluss B. Dette jo en rett linje. Og hvis de nå satt Q-en for seg selv, da er det enklere å se at det her er rett linje med H halve som stigningstall som tilsvarer A. Derfor valgte jeg å sette Q-en utenfor der i stedet for å sette den sammen med H-en her oppe. For det kan jeg jo velge. Fordi at da ser jeg tydeligere at H halve spiller da rollen som stigningstallet H halve her til den linjen der. Det betyr at da det enkelt å se at H halve, det tilsvarer A-en i en rett linje. Så det tvettet av om vi setter Q-en opp dit eller ikke, men det enklere å se. Så det litt kosmetikk og hensiktsmessighet. Hva dette her for noe? Hva tolkning av dette? Hva dette her for noe? Det helt riktig, det lagerkostnad. Lagerkost. Og så spør jeg, hva dette her for noe? Bestillingskostnad, eller ordrekostnad som også noen bruker. Bestillings.
kostnad. Og de to er like. Med andre ord, det vi nå har vist, at akkurat i minimum, der vi er i bunnpunktet til totalkostnaden, der er stigningstallet lik null, det vil si en derivert er lik null, og det er det samme som å si at akkurat for den spesielle Q-en, og bare for den spesielle Q-en, så er lager- og bestillingskostnaden lik. Og det ser vi jo her på den figuren som jeg har tegnet her, nemlig at bunnpunktet her, det skjer jo ved 390, og det er jo forsynet med det samme som kryssningspunktet til lager- og bestillingskostnader. Det betyr at det skjæringspunktet her, da er lager- og bestillingskostnader akkurat lik. Og lager- og bestillingskostnader, de er akkurat lik bare for det punktet der i 390, og ingen andre punkt. Med andre ord, det å si at stigningstallet ligger null og løser med hensyn på Q, eller å gå derifra, det er det samme som å si at lager- og bestillingskostnadene er samme tingen. Så denne betingelsen her, stjerne, er det samme som dette her, eller ekvivalent, det betyr da at det ene følger av det andre. Så det betyr akkurat i optimum, i dette tilfellet minimum, i optimum, det inntreffer når lager- og bestillingskostnaden er lik. Det har vi matematisk bevist her. Og det har vi grafisk illustrert her. Nå kan vi spørre spørsmålet. Ok, vi har funnet. Da kan vi gå litt tilbake igjen til en side. Ja, vi er ikke helt riktig ferdige enda. Så vi er ikke riktig ferdige enda. Så vil vi komme derifra og til den verdenskjente EOQ-formelen. Altså, jeg vil gå derifra til dit. Og har jeg ikke tenkt å ta detaljene der. Jeg skal bare ta noe prinsippet. Så jeg tenkte bare skrive opp resultatet. Q-stjerne er noen som bruker, eller EOQ er noen som bruker, som er lik kvadratrota av 2 ds delt på h. Og da har jeg lyst til at dere skal svare på to spørsmål. Spørsmål 1, bare i prinsipp, hvordan kommer vi derifra til dit? Som egentlig er det samme som spørsmålet, hvordan kommer vi derifra til dit? Det er spørsmål 1. Og spørsmål 2, hva er Q-stjerne? Eller hva er EOQ da, om du vil? Hva er det for noe? Hva betyr det i virkelige liv i en logistisk sammenheng? Hva er tolkningen av det? To spørsmål. La oss starte med det første først. Hvordan kommer vi derifra til dit i prinsipp? Skal ikke ha noen matematiske detaljer her, bare vite hvordan vi kommer derifra til dit i prinsipp. Ja. Riktig, vi skiller ut Q for seg selv på ene sida. Slik kan vi flytte den Q-en over dit. Og da får vi Q i andre, ikke sant? Får vi gange med Q på begge sida. Da forsvinner den, og så får vi Q i andre. Og deretter tar vi kvadratet ut, ja. Så tar vi h-en på andre siden, og den 2-en der på andre siden, og deler og ganger og så videre, og så tar vi kvadratet ut. Det er rett. Da kommer vi dit. Så det er rett fram algebra, og kommer derifra til dit. Og de stegene der, de må vi gjøre selv, så vi får det inn i blodet. Det var spørsmål 1, og det er helt riktig. Spørsmål 2. Hva betyr dette?
Og da kan vi veldig hensiktsmessig se her hva Q generelt står for. Men det er en generell Q. Her kan Q være hva som helst. Q kan være alt mulig rart her. Men her, Q-stjerne, det er en spesiell Q. Og for at den spesielle Q-en skal skilles ut fra alle andre, så har vi kalt den Q-stjerne. Eller noen bruker også EOQ. Du ser at på Wikipedia så bruker de Q-stjerne. Men noen bruker også EOQ. Og da er spørsmålet som sagt, hva er Q-stjerne, hva betyr det, hva er tolkningen? Hva er Q-stjerne for noe? Hva er tolkningen av Q-stjerne? Ja, det er for å optimalisere hva for noe? Q eller TC? TC, ja. Det er riktig. Så la meg si det høyt så alle hører det. Q, det er den ordrestørrelsen vi må bestille. Altså antall enheter per ordre, per gang, for å minimalisere TC. Så Q-stjerne, det er det antallet enheter vi må bestille i slengen for i dette tilfellet 390 da, for å få at TC er minst mulig. Så her har vi et eksplisitt uttrykk for det. Bokstavuttrykk. Legg merke til, vi har ikke brukt et eneste tall her. Og da kan vi etterpå sette inn disse tallene her for osaumetall. Og da kan vi regne ut dette her, og det kan vi kanskje regne ut sammen. Numerisk verdi. Verdi. Og det her, det gjorde vi på kompendiet på side 165, så alle kan slå opp der hvis dere vil. Så kan vi gjøre det sammen. Og da setter vi inn da for Q-stjerne, eller også lik EOQ. EOQ. Og som sagt, da vil jeg først skrive opp formelen. Først skrive opp formelen. Og så tall. Ikke gå rett på tall. Og nå kan jeg sette inn tallet. Som er lik. 2 ganger D. Det er altså demand for osaumetall. Og de hadde 730 kilo i året. Det er demanden, det var det de trengte totalt sett i året. Og S-en, det er så mye det koster å bare gjøre en bestilling, så har du en startkostnad. Uansett hvor mye eller lite du bestiller, så har du en, eller du har en startkostnad der på 450, bare det å gjøre en bestilling. Og så er det H her, står det. Men H, det er litt I ganger C. Det er bare en liten detalj som ikke vi skal bruke så mye tid på. Men der I-en er antall lager, altså vi kan se det her så vi får det presist. Der lagerrenten til osaumetall, det er 15%, altså 0,15 da. Ganger C, og C-en det er, det koster dem 29 kroner per kilo å ha dette på lager. Det er altså de estimerte lagerkostnadene de har, som er 29. Og når vi setter inn det der og tar kvadratrota, da får vi det som står helt nederst på 165, som er altså 388,63. Og det tilnærmer vi opp til 389. To strek der, og to strek der.
Så det her antall kilo per ordre vi må bestille for å minimalisere kostnaden. Og det ser vi jo, det stemmer jo ganske bra med det vi skrev her. For her bare leste jeg av grafen, og det var cirka 390, og det var ikke så verst. For det som gjør at grafisk litt sånn unøyaktig, det at det litt vanskelig å få det akkurat nøyaktig med figur, har vi sikkert erfart. Mens dette her, det jo matematisk nøyaktig. Så det betyr at når de trenger 730 kilo, tror jeg det var, i året, så det ikke lurt av Osametall å bestille alt i en puff og en smell. Det betyr vel dette her at de må bestille sånn cirka en gang i halvåret, blir det. Sånn grovt sett. Det det beste for Osametall. Og ikke bestille alle 730 kilo i puff og en smell i løpet av et år, men bestille det bare 389, cirka en gang i halvåret. Det det lureste. Så kan vi gjøre, ok, når vi har funnet den der, hva den faktiske kostnaden akkurat ved 389? Og det kan vi da gjøre på to måter. Så la oss viske litt ut her og regne på det. Nå altså spørsmålet, hva den faktiske kostnaden og da har jeg lyst til å spørre spørsmålet på hvilken måte skal vi løse det spørsmålet og angripe det spørsmålet i prinsipp når vi skal finne noe den faktiske TC-en. Altså det vi spør om nå, det å finne denne. Dette punktet. Det den faktiske kostnaden, for her det jo kostnad i kroner og øre. Og hvordan skal vi gjøre det i prinsipp? Hvordan skal vi finne den faktiske kostnaden i prinsipp? Detaljene skal vi gjøre sammen, men i prinsipp. Vi har et uttrykk for TC, og vi har også at Q stjerne 390. Hvordan finner vi da den tilhørende totalkostnaden? Minimal kostnad. Det kan vi kalle da TC min. Og det lik TC. Ved hvilken Q skal vi sette inn her? Stjerne, ja. Det riktig. Det stjerne vi skal sette inn her. Så vi skal sette inn Q stjerne. Altså TC min. Det jo TC evaluert ved den spesielle Q-en. Og det ser vi her. Her Q-stjerne, 390. Det å finne TC min, det jo å regne ut den her for denne Q-en, 390. For da finner jo akkurat den funksjonsverdien. Men da satt vi inn da, er lik. TC satt vi inn her, D gange C pluss H halve Q stjerne pluss DS gange Q stjerne. Og nå kan jeg sette inn tall, men ikke før. Og nå kan jeg sette inn tall. Og D-en her
For vi må faktisk ha det som var lenger frem da. Oppgitt i oppgaven. Der, det var tallet for Roslaug metall. D1 var 37. Og C1, det var 29. Pluss H halve. Og H, det var I ganger C. Som er like 0,15. Gange C som er 29. Halve. Altså H er like I ganger C. Det er noe vi ikke skal bruke mye tid på, for det er ikke veldig viktig. Det er bare en liten teknisk sak. Gange, og så Q-stjerne. Det er jo 388,63. Pluss D, som er fortsatt lik 730. Gange S, som er 29. Nei, 450. Og Q-stjerne, som er 388,63. Hva er benevningen her da? En kostnad? Det er nok. Så det kan vi skrive sånn helt uten videre, for vi vet at en kostnad, det er kroner og øre. Eller pund, eller dollar, eller hva vi snakker om. Og så kan vi sette inn her kalkis, og dette er det jeg forventer at dere kan med kalkis. Og dette er kalkisarbeid. Og når vi setter inn det her, da får vi 22.860 gange, nei, 0,55 nok. Det betyr at den verdien her er 22.861 da, hvis vi runder av til nærmeste krone. Det er dette punktet. Så det er de faktiske kostnadene vi har. Er det spørsmål til det her med lagerstyring, optimalisering, Q, Q-stjerne? Det er det hele bunnet i da, selv om jeg visker det her, det er jo bare at den deriverte lik null, akkurat i bunnpunktet. Det er hele businessen. Og derifra så følger alt sammen. Bare det uskyldige faktum at her er det flatt, altså en deriverte lik null, så følger alt det vi har sagt her. Alt. Hvis det ikke er spørsmål, så går vi videre, og det jeg tenkte på da, det er det at i en øving, neste øving, øving 4 blir det der. Så det vi da kan gjøre, vi trenger ikke å sette inn tallet her, men vi kan sette et uttrykk, et kvadratrådsuttrykk inn her, og så får vi et kort, kompakt, eksplisitt uttrykk for T-semin. Og de detaljene der, overlater jeg til dere, for det kommer på øving 4. Altså, det som kommer på øving 4 er at vi kan få et eksplisitt, kort, kompakt bokstavuttrykk for T-semin. Når vi setter inn Q-stjerne, så setter vi inn kvadratrotsformelen her, og regner kun med bokstaver. Og da blir det å regne ut T-semin enda numerisk sett, så blir det enda enklere og kortere enn dette her. Men det gjør vi i øving 4. Da slår vi opp på side 167 i kompendiet. 167.
167, det er derivasjon. Hvem av dere har hørt om derivasjon av et produkt og derivasjon av en brøkk før noe skal til å si? Opp med han. Ja, det er under halvparten, tror jeg. Ok, da ser vi litt på det. Side 167. Derivasjon altså av produkt og brøk. Side 167. Hvis vi har, og så bare skriver vi opp det her, reglene først, en funksjon f av x som er u ganger v, så setter jeg bare implikasjonspil, at hvis vi skal ha en derivert av den der, så er det samme som u derivert ganger v, pluss u ganger v derivert. Det er en ene regel. Nå skriver vi bare rått og brutalt opp, og så skal vi forklare det etterpå, og kanskje lage oss en huskeregel. F av x er lik u delt på v. Og den tar en derivert av en brøkk, altså. Det er det samme som u ganger v derivert, u derivert v, minus u v derivert delt på v i andre. Jeg har lyst til å spørre et spørsmål som jeg har spurt før. Det her er repetisjon. Om vi starter derifra og har en funksjon på den formen her, et produkt, hvordan kommer vi oss i prinsipp derifra til dit? Altså, hva er det som ligger behind the scenes, eller bak den implikasjonsbilen her i prinsipp? Vi skal ikke gjøre alle de detaljene verken på tavla eller kompendiet, men for at ikke dette her skal være en formel som blir bare tredd ned gjennom hodet på dere, så vil jeg at dere skal vite opphavet til den formelen her, altså hvor kommer den ifra, i prinsipp. Derfor så spør jeg spørsmålet, hvordan kommer du i prinsipp derifra til dit? Ja, bruke definisjon, ja. Definisjon av hva? Definisjon av derivasjon. Yes, definisjon av derivasjon, ja. For det at den deriverte, det er helt rett, deriverte, det er lik per definisjon. Altså hvis du har en funksjon sånn som det her, så er altså en deriverte samme som en grenseverdi når det der intervallet går mot null, du har den trekanten og så videre. Det bare vises at vi har det. Der. Det er det samme som at den trekanten har gått mot null, når vi har f av x pluss delta x minus f av x delt på delta x. Her kan vi gjerne skrive def om vi vil, for dette er bare en definisjonsovergang. Og så kaller jeg denne bare for stjerne. Så hvis jeg skriver bare en stjerne over her, på side 167, så skriver jeg på pilen der bare en stjerne, og da mener jeg at hvis vi tar den f-en, u ganger v, og så bare putter vi den f-en inn hit, og deler på og så videre, og tar den grenseverdien, det er litt teknisk, og tar den grenseverdien altså når det intervallet her går på null, og da får vi ikke bare gjennomsnitt over det intervallet her lenger, men da får vi altså brattheten eller stigningspunktet i det punktet her, når delta x'en blir fryktelig liten.
Så hvis vi tar og satt inn den F-en her, inn dit, 3-4 mellomsteg, så kommer vi hit. Dette er et sluttresultat som vi bare skal bruke, og det skal stå i formelsamlinga, så det det jeg skal kose meg med i høstferien, og lage formelsamling ferdig, slik at det forhåpentligvis klart til at jeg kommer tilbake. Og her har jeg skrevet en stjerne over, at det mye detaljer bakom her, men dette sluttresultatet. Og det forskjellige måter å skrive det her på. Noen skriver det bare sånn. Men det som egentlig også da kan gjøre, det at f av x bare produkt g av x ganger h av x. Og om du vil skrive det på denne måten, eller den andre metoden, det smak og behag. Dette litt mer grisete, vil jeg si, i den forstand at det mer skrift og mer funksjon av x og så videre. Men det her smak og behag. Og apropos huskeregler, så kan her produktet være en sånn indianerfjær huskeregel. Det bare en sånn huskeregel om dere vil bruke det. Jeg bruker den indianerfjær huskeregelen her, og den her bare pugga i. Og du trenger ikke å pugge den engang, fordi at det i formelsamlinga som vi får lov å ha med til eksamen, men det veldig lurt å ha ting i hodet. Det aller viktigste. Ok, la oss ta et eksempel. Helt øverst på side 168, der har vi et eksempel. Eksempel, side 168. Der har vi en funksjon f av x som lik 4x minus 3 gange 3x pluss 2. Og da ser vi at dette her vår u, og det her vår v. For det her jo på produktform. Faktorisert form, om du vil. Så det et eller annet lureri gange noe annet lureri. Og da kan vi bruke regelen da. F derivert av x. Da tar vi u derivert v pluss u v derivert. Og det lik. U derivert, så tar vi å x derivere den her. Hva får vi da? 4, ja. Det u derivert. Og så skriver vi bare v-en sånn som den ingen endring. 3x pluss 2 pluss u-en, uforandret. Og det jo bare 4x minus 3 gange v derivert. Og skal vi derivere x derivere denne, og det blir 3. To strek foran og to strek bak. Og det her, nå bruker vi pilmetoden her nå, og detaljene der overlater til dere. For det vi gjør nå, det å bruke pilmetoden sånn, og sånn, og pilmetoden sånn, og så samler vi sammen de ledda som i familie. Og når vi gjør det med ett eller to eller kanskje tre mellomregninger, detaljene der gjør dere selv, da får vi 24x minus 1. Hvordan annen måte kunne vi gjort det her på, i prinsipp? Det er bare en metode å gjøre på, for nå det derivasjonen av et produkt. Hva kunne vi gjort hvis vi skulle løse det her på en annen måte? Jamfør oppgave 6c, tror jeg det var, i øving 3. På hvilken annen måte kunne vi løst den deriverte av det uttrykket her på en alternativ og like god måte? Ja. Helt rett. Det jeg kan si, det riktig som jeg skal gjenta. Vi kan først multiplisere ut det her ved vanlig pilmetode, og deretter kan vi bruke den kanskje aller mest kjente derivasjonsregelen, at hvis vi har f av x er like et konstant a ganger x i n, da en deriverte samme som a ganger n ganger x oppe i n minus 1. Og den her har jeg lyst til at dere skal ha i hodet, for det en kjempekjent regel.
Så det kunne vi ha gjort her, ganga bare ut. Pil-metoden. Og en av dere som ser hvilken type ligning dette her er på strak arm før vi har gjort pil-metoden. Bare ved å stirre på dette her, så kan vi se det. Av de forskjellige typer ligninger vi har lært, hvilken type ligning er dette der? Og det kan vi se bare ved å stirre gjør det uttrykket der, uten å gjøre pil-metoderegninger. Hvilken type funksjon er dette her? Ja. Andregradsligning, ja. Hvordan ser du det sånn uten videre? For det er 4x ganger 3x, ja, riktig. Så la oss det å si det at der har vi en x, og der har vi en annen x. Altså x i første om du vil, og x i første. Og dem skal ganges. Og da kan vi maksimalt få x i andre. Vi får også litt mindre x i første og så videre. Og så får vi et tall. Men det kan vi si, for her er det x i første gange noe annet x i første. Når vi ganger dem, så blir det x i andre. Og det er maks eksponent. Så la oss se om du faktisk har rett. Den gangen den. Der, det blir jo 12x i andre. Den gangen den blir 8x. Den gangen den blir minus 9x. Og den gangen den er minus 6. Og det er det samme som 12'eren er ene barn. Mens det her er en brødre og søstre, og 8 minus 9 er minus 1. Og minus 6 er også ene barn. En strek bak og en strek foran, for det her er mellomregning. Altså at den er lik den. Og her ser vi det, at dette er andregradsligning. Men som sagt, det kunne vi ha sett allerede her, før vi har gjort pil-metoden, for det at vi har maks x i første her, maks x i første her, og når de skal ganges, da kan vi få maks x i andre, eller mindre. Og da er det andregradsligning. Ok, la oss gjøre det bare siste steget da. Hvis vi deriverer den her, x-deriverer, hva får vi da? På den her. 12x i andre, hva er en x-derivert av det? 24x, ja. X-derivert av minus x? Minus 1. Da tar vi oss en pause.